I rundetid, og da ligger svensken 4/10 foran Ådne Sønderholm. Og nå må Sato finne seg i å krysse bak, så det er helt klart at han har ikke samme fart som Per Bengtsson heller. Han prøvde seg altså så vidt, men Per Bengtsson var sterk nok til å svare, og har greid å gå farta og rundetidene ned igjen. Fram til passering nå så er det 3 runder igjen, og spenningen vil vel faktisk ligge i om Sato kan komme til å slå Ådne Sønderholm. Her passerer Bengtsson nemlig på 5:18,3. Og har 33,3 i rundetid, og ligger da 1,2 foran Sønderholm. Han ligger 1,3 bare etter et skjema til 6:56 med 33 runder. Og det betyr at Per Bengtsson kan komme til å komme inn under 7 minutter. Hvis alt tyder på at han gjør det, men nå er han sliten. Og hadde han dårlig kontroll over seg selv gjennom yttersvingen. Og jeg synes faktisk det ser ut som Per Bengtsson har gått helt på toppen her nå, ja. 5:52,1. Ja, det var 33,8. Det var 8/10 raskere enn Sønderholm på denne runden. Så han ligger nøyaktig 2 sekunder foran nordmannen. Men se nå har japaneren altså kommet inn på ham igjen. Og det er 1 runde igjen når de kommer til mål, og japaneren har ikke tapt dette racet. Han holder faktisk Per Bengtsson gjennom yttersving, og er sterkere og har større fart. Og hvis ikke Per Bengtsson har noen skjulte reserver et eller annet sted, så blir han slått av Katsuhiro Sato. Siste runde på 6:25,9. Og 33,8 i rundetid. Han passerte der 2,9 etter et skjema til 6:56, og det vil jo si at han går under 7 minutter. Og så spurter Sato bak der, og tar innpå Bengtsson, men den siste ytre, den er forholdsvis grei å løpe. Og Per Bengtsson løper den bra, og Sato kommer ikke opp i ryggen på ham. Og Per Bengtsson vinner samløpet, og begge to kommer inn foran Ådne Sønderholm på 5000 meter. Og der er Per Bengtsson inne på 6:59,45. Og vi noterer 7:00,20 på Sato. Som er ny personrekord med 37/100. Det var verdifulle tiendeler han knep der. Han knep seg inn foran Bent van der Borg, og han knep seg også inn foran Mikael Hatschi, den diskvalifiserte japaneren. Ja, vi så at han hadde ikke noen poengsum, mens Bengtsson fikk 82,545. Nå er Sønderholm nede på en 13. plass, faktisk på distansen. Og her kommer Christian Eminger, som går mot Rudi Jeklic fra Tyskland. Eminger har personrekord på 6:52,81, og Jeklic har 7:02,43 som personlige rekorder. Emmerich sa jeg Emmerich, jeg mener Eminger selvfølgelig. Christian Eminger er lettere skadet, og løp bare på 39,77 i dag. Når det gjelder Rudi Jeklic fra Tyskland, så hopper vi han inne. Hvor har vi Jeklic enda? Jeklic på 500 meter? Ja, 24. plass med 39,46. Han satte faktisk personlig rekord med det. Det ble 14 i verdensmesterskapet i fjor, Jeklic, og nummer 15 i Europamesterskapet i år. Han er en ganske hard nøtt når det gjelder 5000 meter. Krangler seg med på 10 000 meter nesten hver eneste gang. Åpner her på 53,1, det var svagt. Ja, det var 20 blank på første 200 meter, så rundetiden her ble 33,1. Og det var passering 4/10 etter Bengtsson. Når dette paret er i mål, så skal det vannes og prepareres igjen. Og da kommer det 4 par som er relativt uinteressante, for å si det mildt. Så er det vanning igjen, og så kommer Tor Olav Tveter i 13. paret. Og etter våre beregninger så skal vi kunne greie å få ham inn før sittekampen i dag. 1,26 blank. 32,9 i rundetid. Da var han plutselig et halvt sekund foran Bengtsson. Og Bengtsson ligger altså da og balanserer på 6:59,45. Og det skulle jo da teoretisk holde til at han får gå
Han var litt uheldig, Bengtsson. Han var slått med 1500-del av Ayanagi. Det kunne vært greit å være foran ham også. Passering på 1,59 blank. Og rundetid 33 blank. Og passering et halvt sekund foran Bengtsson. Sitter her og ser utover denne hallen, som altså egentlig er forholdsvis primitiv som innendørsarena. Vi vet jo at nå i disse dager så gjør man seg klar til å sette i gang byggingen av en innendørshall på Hamar. Hvor ekspertene der oppe tar hensyn til alle de mangler denne hallen her har. Faktisk, det er jo bare en tidligere utendørsbane som har fått tak over seg. Et av de store problemene her er jo når tilskuerne kommer inn med våte frakker. Da har det lett for å dukke på isen, og det har lett for å bli tom luft, slik at prestasjonen ikke helt står i forhold til det man kunne forvente. I andre ishaller som planlegges rundt omkring i verden nå, så regner man blant annet med som noe av det viktigste at man har garderober til publikum, slik at de kan ta av seg undertøyet når de kommer inn. Akkurat som ja, på teater for eksempel. Nå må det jo svære garderober til da, hvis man skal få plass til en 8, 9, 10, 11, 12 000 tilskuere. Andre momenter som er veldig viktige i skøytesporten i dag, det er jo at man kutter inn disse prepareringspausene til et minimum. Og jeg vet at her i Heerenveen så skal de nå investere i å kjøpe flere isprepareringsmaskiner, slik at de kan kjøre 4 maskiner på en gang, og altså gjøre unna hele prepareringen i løpet av et par minutter, slik at de presser denne tiden ned til 20 minutter effektiv pausetid. Og når man altså da skal preparere så mye som i dag for eksempel, hvor det er altså 4 prepareringspauser bare på 5000 meter, så er det klart at det blir en halv time det. Og det er en kjedelig halvtime når man må preparere sånn. Ja, skal vi kikke litt på løpet igjen da? 4.11.1. Det var passering 3000 meter. Rundetiden var 33,4 på ledermannen. Og han ligger da 7/10 foran Per Bengtsson. Ja, det kommer ikke som noen overraskelse. Rudi Jeklic er en hard nøtt som sagt på 5000 meter. Og han er da faktisk i ferd med å gå under sin personlige rekord hvis han holder tempo. Den er på 7.02,43. Han vil i så fall presse Sønderhold ned på en 14. plass, og hvis Emminger følger opp, så er Sønderhold nede på en 15. plass. 4.44,7. 33,6, men vi så at Emminger hadde 33,2. Og nå tappte han 4/10 til Bengtsson, og ligger bare 3/10 foran. Og Bengtsson sluttet altså på 6.59,45. Sønderholds tid er 7.05,18. Og hvis det altså nå skulle være noen som har kommet til i det siste, så ta passeringstiden her først bare. 5.18,1, og nå er det Emminger oppe i den. 33,4, tappte 1/10 til Bengtsson, og ligger 2/10 foran. Og best på distansen til nå er altså Koss, med sin verdensrekord på 6.41,73, foran Feldkamp 6.46,46, Karlstad på tredje 6.49,37, Leo Fischer på fjerde 6.50,34, Thomas Boss på femte med 6.53,73, Gustavsson på sjette med 6.56,60, og det er til nå 9 mann som har gått under 7 minutter. 5.51,3, og så holdt Emminger på fallet som vi så. Og hadde 33,2 i rundetid, og dermed så er han 8/10 foran Bengtsson. Det tror jeg faktisk han kommer til å tape igjen nå, for den stoppen hans var såpass, skal vi si, såpass rotete at det sikkert har satt sitt preg på muskulaturen. Det som har kommet inn i stilen igjen nå, men han har utvilsomt tapt noe tid, og det ringer foran. Passerer på 6.27 blank. Ja, og har, som vi ser, 35,7 i rundetid. Og dermed så var han 1,1 etter Bengtsson. Og må gå på 33 blank for å nå 7-tall. Holdt ut, som du sier, må gå på trynet, for det var faktisk ikke før Rudi Jeklic gjorde også nå. Det er klart at de er voldsomt slitne, disse her.
tror ikke Eminger kommer inn under 7 minutter. Neida, 7:01:24. Og så greide han å fylle seg inn foran Søndervold på samme tid som Søndervold. Jekic 7:05:18, akkurat samme tid som Søndervold. Ja. Men Eminger altså da 7:01:24. Og Eminger 81,894 og Jeklic 81,978. Da skal vi ta pause herfra. Jeg går ut fra at Oslo vil fortelle oss hva som skal skje utover nå. Det er jo avlyst utfor i dag, og det skjer ikke noe stort av andre ting i Oslo før vi skal i gang til kampen. Men først nå en oppsummering i herr Jorseth. Ja, det var altså 5000 meteren som jeg nettopp nevnte, hvor altså Kos ligger øverst på listen med 6:41,73. En ny, flott verdensrekord som han satte i femte par i dag. Feldkamp 6:46,46. Karlstad 6:49,37. Og Søndervold har altså gått inn på 7:05,18, som er delt 14. plass til nå. Sammenlagt så leder da Kos med 78,633. Leo Fisser 79,844. Feldkamp 80,026. Gustavsson 80,110. Det er de 4 beste på lista til nå. Søndervold ligger som nummer 10 på 81,498. Og Karlstad skal vi kanskje også ta med oss. Han har jo potensialet til å løpe seg opp. Jeg beklager. Det er så lenge siden han har gått, så jeg har faktisk glemt Geir. Han ligger på 8. plass med 80,897. Han kan vi ikke glemme. Og så venter vi altså da på 4 par som er av liten interesse for oss, og så enda en vannepause, og 13. par med Tor Olav Endeter. Vi ber Oslo være så snill å overta så lenge. Vi kommer tilbake igjen når det skjer noe mer.